Hjertelig velkommen til den første filmspesialen i september, der vi kan by på en lystig bande, en lang reise og en eventyrlig transit. Men vi starter med Kaledat Simon Meise. Og Kaledat, slik jeg skjønner, så skal det dreie seg om et forhold i Urlaget. Og det stemmer. Før jeg starter denne anmeldelsen, så skal jeg komme med et sitat fra en av mine favorittkunstnere, Andy Warhol. I fremtiden vil vi alle være berømt i 15 minutter. Men hva om ikke 15 minutter er nok? Hva om du må ha et ekstra minutt, og så enda et, og så enda et, og så bare fortsetter det? Det er en av elementene som gjør filmen Syk pike så spesiell. For å si sånn, så handler den da om Signe og Thomas. To mennesker som er veldig glad i å være i spotlightet. Men til hvilken bekostning? Og hvor langt skal de dra det? Det som gjorde Syk pike så veldig interessant, er at den stiller seg selv disse store spørsmålene, spesielt med hvordan i nåværende tid at vi har alt fra sosiale medier og videre, hvor det å konstant være på forsiden er en evig kamp. Og det som var så interessant med Syk pike er at den tar denne elementet og lager en satirisk undertone, hvor vi da ser hvor langt noen mennesker er villige til å strekke det, og det som er noe mest skremmende ved det hele, er at det ikke er så langt unna virkeligheten. Filmen er til tider ekstremt ubehagelig å se på, og er faktisk første gang på veldig lang tid jeg satt og følte en sånn genuin ekkelhet i kroppen når jeg så på den. Filmen er ikke nok en sort komedie, men har en del skrekkelementer i seg, og dette går godt sammen som peanøttsmør og syltetøy. For å konkludere så har Kristoffer Borgli laget en velkompetent film, og jeg gleder meg til å se hva han skal gjøre videre. Terningkast 5. Hvis jeg dør, så vil jeg at du skal sørge for at Anine ikke kommer i begravelsen. Du vil lage gjesteliste til begravelsen, liksom? Du er fortsatt vakker. Kan du løfte haka litt grann? Sånn, da. Den sykdommen din, Signe, har du noen navn, eller? Herregud! Jeg har krampeleggen. Signe, hvordan føles det å bli verdenskjent over natten? Ja, det har jo vært veldig overraskende og overveldende. Så det at hun påstår at hun er et offer, det er ikke sant? Nei, lyver om alt. Burde ikke du dra til lege? Jeg har det. Jeg har det helt fint. Helt fint. Skal jeg passe på deg? Ja. Vil du at jeg skal passe på deg? Signe! Olsenmannen, med røtter i Danmark og norsk linne, har vært med på en lang rekke kupp. Hvilket omfatter de 14 filmene med Arve Oppsal i spissen, de 6 filmene om Olsenbanden junior, samt TV2s julekalender Olsenbanden junior, første kupp fra 2001. Og nå, 12 år etter den siste filmen om Olsenbanden junior, kommer det en ny Olsenbanden-film, nemlig Olsenbanden siste skrik. Året er 2022. Egon Olsen kommer ut fra Botsvingsfjord, Oslo, og har følgende plan under armen. Kanskje verdens mest kjente motiv. Skrik. Mer enn hvert. Flere milliarder. Banden skal stjele de 3 kopiene av Edvard Munchs berømte maleri. Men om planen er timet til rettejakt, skal det bli en stri tønn å få gjennomført den. Særlig når de har kriminalbetjent Hermansen i hærene. I hovedrollene finner vi Anders Basmo som Egon, Jon Carew som Benny og Elias Holmen Sørensen som Kjell. Mens i andre roller finner Charlotte Frogner og Vidar Magnussen. Riki, Halvard Breien. Mange takk. Hva er det du driver og planlegger deg, Egon? Og når museet stenger, da setter vi i gang. Hva har dere gjort her? Adelsgrense, 6 år. Ukens siste film, Utvandrerne, er en nyinnspilling av den svenske regissøren Jan Troells film med samme navn fra 1971. Vi er på midten av 1800-tallet, og paret Kristina og Karl Oskar, samt deres 3 barn, forlater Skandinavias sult og nød for å finne en bedre framtid i Amerika. Og de er ikke alene, for på denne tiden er det mange millioner som reiser fra Skandinavia til Amerika, og reisen som de skal legge ut på kommer til å bli lang og krevende. Og hva verre er, noen må ofres for at andre kan få overleve. I hovedrollene finner vi Gustav Skarsgård, Lisa Kalehed, Sofia Helin og Tove Lo,
Orkin er ved Erik Poppe. Aldersgrense 12 år. Hva er et hjem? Hva skjer når litteratureksperten Alefia Binni møter en sprell levende flaskeånd? Det får vi svar på 4. november, for da er det premiere på komedien 3000 års lengsel. My name is Alethea. My story is true. I am a solitary creature by nature. I have no children, no siblings, no parents. I did once have a husband. If there is fate, who can say? But in the Grand Bazaar of Istanbul, I chose a memento. I like it. Whatever it is, I'm sure it has an interesting story. So, what would you wish for? What is your heart's desire? I do have a question. What does one do with three wishes? You'll see. Story about wishing that is not a cautionary tale. We all have desires, even if they remain hidden from us. But it is your story, and I cannot wait to see where it goes. Oh, how it might end. Noe like that. Hva synes du om at det kommer en ny Olsenmann-film? Jeg er ganske spent, jeg. Ja, det er jeg også. Og dermed så er det bare en ting å si. Det er takk for i dag. Og vi ses neste uke.